Walter, og velkommen tilbake til Pony Island. Forrige gangen satt jeg ganske godt fast, så får se om jeg faktisk klarer å komme meg gjennom den gangen her, da. Thank you.
tak I laser. Fuck up.
mat. Yay! Pony wings! Fuck yeah! See you.
først. Kaktus. We'll be right back.
ponies. Ponies for everyone. Ikke helt planen. Jeg trodde ikke at jeg quitta til desktop når jeg trykket der. Men, beklager at lyden var litt lav, men det ble fiksa til neste part. Så mitt navn er Valmar Walter, og dere får ha en videre god dag. Adjø!